Hei alle sammen, Jørn Ove Jacobsen her. Jeg spilte for GIF på slutten av 1990-tallet og for et fyrverkeri av supportere og tilskuere til hver kamp, både borte og hjemme. Så jeg oppfordrer alle sammen til å møte på trening på mandag klokken 17. Lykke til og riktig godt nyttår.